Hei og velkommen til Retrospill. I dag så skal jeg spille Life of Pi. Life of Pixel er et historiebasert side-scroller-spill, og man kan lære litt om forskjellige konsoler, alt fra ZX81 opp til SNES. Etter hvert så kan man unlocke andre ting, ser det ut som. Vi kan begynne med det litt mer obskure ZX81 fra Sinclair. Dette er veldig nytt for meg. Det er gøy å lære om gamle ting. Hele spillet går ut på å få tak i de glinsans tingene, og så åpner døra seg, så er man i mål. Enkelt og greit. Så de spikesene, de dreper deg. Med en hit. Man har to liv, da. Nei! Fuck! Det er ikke snakk om å gi noe forvarsel før de kommer ut. Men bare finne rytmen. Det var jo lett! Så nå synes jeg egentlig dette er ganske avslappende spill. Nei, fader! Nei! Fuck! Åh, herregud! Jeg tror vi bare hopper videre til Atari. Litt mer farge. Det er litt gøyere å se på farge. Bla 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 bla. Nei, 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 nei! En igjen! Jeg synes det er ganske smooth kontroll, det. Hva som er for den? Enkelt. Enkelt. De driver å introdusere nye ting hele tiden, det liker jeg. Oi, hva er det for noe? Er det is? Nei, ris? Special. Hva? Du er gal når han treffer meg. Nei, faen! Så skal jeg komme forbi uten at han tar livet av meg? Neste konsol er ZX Spectrum. The Flood. Kan jeg hoppe ned her? Jeg prøver. Ah! Oi! Åh, boble! For en egen pikselbil! Det var så kult om man kunne ha bilen inni bobla. Jeg kommer ikke ut herifra, da. Poenget med denne delen her, å få vise at det finnes sånne ting, og så kan jeg ikke bruke det. Vi bruker bobla, da. Sånn at jeg kommer ut her uten å sprekke bobla. Kan jeg runde hele levelen med boble? Nei, det kan jeg ikke. Kan jeg komme... Nei! Inn i søren svarte far! Dette hater jeg. Hvorfor? Nå kan ikke jeg se hvor jeg hopper. Jeg hopper jo bare ut i ingenting. Tenk hvis det er... Nå... Sånn som det! Det må jo være en måte å få opp den bilen på. Kan jeg se ned? Nei? Ned her til! Ok, inn døra. Vent litt. Jeg har jo vært overalt! Er det noe denne veien? Ingenting her? Er det en hemmelig vei noe sted? Jeg var jo her i sted, det er jo ingenting her. Hvor skal jeg gå hen? Er det en vei inn her, kanskje? Jeg skjønner ikke hvor jeg skal gå hen! Jeg går jo bare frem og tilbake. Se på timeren her og holdt på i en evighet! Nei. Nei! Denne her banen gjør meg gal! Sånn. 14. Hvor faen er de andre? Hvordan kan jeg vite at det er en vei der? En vei der, jo. Det åpner seg en luke der. Jeg har litt lyst til å sjekke hva som er der. Oi! Badekar. Og en do. Hvordan skal jeg komme ut herifra? Den roboten står i veien. Vi hopper videre til BBC Micro. Denne konsolen var kjent for den veldig sterke blåfargen. Det var veldig begrenset hvor mange farger du kunne ha. Jeg tror det var 8 forskjellige farger. På en eller annen grunn så valgte de den blåfargen der.
Gameboy! Åh, den lyden! Dette her er litt mer min gate. Det ser jo helt ut som et Gameboy-spill. Nydelig! Åh, nå fikk jeg lyst til å finne den gamle Gameboyen min. Gud, hvordan i helsike! Nei, her kommer de tilbake! Dette her tar jo 100 år! Alle som hadde Gameboy hadde vel Tetris og Pokémon. Pokémon var det shit. Gameboyen hadde bare grønne farger, og så hadde han ikke baklys. Så man måtte sitte med lommelykt, eller man kunne jo kjøpe en lykt som man kunne sette opp på toppen av Gameboyen. Hardt liv. Ha, i jævla s***. Gå videre på NES! Ser ikke dette mer ut som et Super Nintendo-spill enn en Nintendo? Altså, NES-spillene som kom ut senere, de var jo ganske, de så ganske bra ut. Men jeg kan ikke huske at det ser så detaljert ut. Jeg vet ikke. Kanskje jeg tar feil. Nei! Lasere! Neste på lista er Er det en karakter i Star Wars? Super Nintendo! Det er kanskje min favorittkonsol noensinne. Dette her var min første konsol. På julaften, da jeg var sånn 4 år, så fikk jeg en Super Nintendo. Med Super Mario All-Stars og Zelda, Link to the Past. Dette her liker jeg. Se så fint det ser ut. Så Super Nintendo har desidert den fineste grafikken. Ikke bare fordi den er mest detaljert, men det ser ut som... Det er veldig tidløst. Det ser ut som en tegnefilm. Dette her... Nå gir jeg meg. Life of Pixel er jævlig vanskelig. Men det er en veldig bra introduksjon til hele... Hvis man har lyst til å sette seg inn i retrospill, så ikke helt vet hvor man skal begynne. Her får du masse informasjon om konsolene, og man lærer litt om hver forskjellig konsol.